Gjennom rimfrostglas skinner lyset i natt. Gylne kremmerhus opp på tre. Det er juletid. Sjå gåve. I Stavanger har vi et lite steinrom som kalles Bispekapellet, som ligger mellom katedralskolen og domkirken. Dette rommet her er vel bygd på 1200-tallet og har en fantastisk akustikk. Det er ikke et stort rom, så det rommer vel 70 mennesker. Jeg har gjort noen sangoppdrag der tidligere, noen konserter. Og så tenkte jeg at jeg hadde lyst å gjøre dette her helt akustisk. Så jeg satte opp en serie intimkonserter der i 2009. 8 stykker. De ble alle utsolgt. Så jeg måtte sette opp 2 ekstra forestillinger. Disse konsertene var ikke bare musikalske undersøkelser. Det var også en lek med fortellinger. Jeg elsker selv at noen forteller meg en god historie. Så når jeg da leide litt, så fant jeg Selma Lagerlöf sine legender og fortellinger. Og brukte den som rammefortelling omkring disse andre små legendene som da disse julesangene utgjør. Så det var julelegender sin fødsel. I 2010 utvidet det med flere konserter, ny musikk. Skrev både musikk, ny musikk til 2009 og 2010. Og det ble nye forestillinger som igjen var utsolgt. Så det var bare en utrolig fin reise dette her. Hele verden blir som forelsker igjen. Hver en sang forteller fred på. Jeg tror, i motsetning til det som kanskje framgår ellers i den musikalske verden vi omgjør oss med, at vi er best på norsk. At det er det norske språket vi har sterkest tilknytning til. Men julens tradisjoner inneholder mye engelskspråklige sang. Jeg tenker på Joy to the World, for eksempel, eller Christmas Song, kanskje mest gjort kjent av Nat King Cole, eller Have Yourself a Merry Christmas. Og jeg tenkte at disse sangene kunne jeg godt tenkt meg å hørt hvis de var skrevne på norsk. Og siden ingen andre gjorde det, så gjorde jeg det selv. Og disse gjendiktningene er et forsøk på å både være tro mot originalen, men også få de til å klinge på vårt eget språk, sånn at det kunne høres ut som de kom fra Norge. Uten at det er jeg som har skrevet originalen. Men jeg har gjendiktet disse da til et nynorsk som for meg blir sangbart. Og det er en fryd å synge disse sangene nå, som de framstår både nye og gamle samtidig. Altså musikk du tror du har hørt før. Peis elgnistrande av stjernesong. Her kom vinterfrosten med. Disse sangene nå, som jeg har spilt i flere forestillinger i Stavanger og andre steder i landet, samler vi nå på plate. Bli med inn og se hvordan det ser ut i Bispekapellet i Stavanger. Alle vet jo det, at mistletøy i juletrene. Pass opp for det er glatt. Små brenn som tente jord. Det er ikke tette. Det er dette er en forestilling 2010. Og vi skal vel i sammen.